finnes ingen enkle svar for en som deg. Du har flakket om i andre land, fjoret fast i en lenk av savn og gått fra sted til sted. Du har båret en lengsel i fjern og nær om at en ville se deg som den du er, og omfavnet deg da du kom og sagt du er den som jeg drømte om. Men alt du drømmer om nå er fred. Bror, vær så snill, vær her hos meg, bli her litt til. Hvis det noen som fikk en mistanke om at det Ole Paus som spiller på gitar her, så det er Ole Paus. Og hva var det du spilte, Ole? Jeg spilte en sang som heter Bror, som har skrevet om... Ja. Det en sang som jeg skrev om Jens Bjørnebo, som jeg er stolt av å kunne si at var en venn. Og det skyldes først og fremst Henny Moan, som da presenterte oss for hverandre. Og jeg var veldig glad i ham. Han var et utrolig ensomt menneske, og han var sin egen verste fiende, og likevel så var han en helgen for alle andre. Fint. Ole kommer tilbake igjen og spiller igjen ved slutten av møtet. Mitt navn Bjørn Schmidt-Simonsen, forlagssjef i Pax, og skal på vegne av arrangørene, som forlagene Gyldendal og Pax, og søstrene Marianne, Therese og Susanne. Ønsker hjertelig til lykke med dagen, og velkommen. Jeg veldig glad for å se dere alle sammen her. Kjempeglad, alle især. Det et stort program i dag, som jeg skal prøve å trekke dere gjennom. Bare komme med en liten merknad innledningsvis. Når en leser i avisen, så kan man, i mange tilfeller, og mange får det, et inntrykk at det finnes to Jens Bjørneboer. En litt kulturkonservativ, redeskjønn, Tysklands venn, særlig av tysk kultur, antroposof, sløydlærer på Steinerskolen og gjerrig riksmålsforkjemper. Den andre man får inntrykk av, det en ustoppelig samfunnsrefser som hakker løs på skolevesenet, politiet, domstolene, fengslene, forsvar, psykiatrien og kapitalismen. Og mange faller det tungt for brystet at det to sånne bjørneboer, særlig når du oppdager at det bare én. Og det i kveld et konkurrerende møte i anledning Bjørnebos 100-årsdag. Og det foregår på Røverstaten, og de har invitert alle her til nachspiel. Dere får vurdere det. Først det et noe pliktløp. Det har kommet tre bøker i anledning av 100-årsdagen. Den ene på Gyldendal med redaktør Kaja Schauen-Mollerin, som vi skal få høre litt mer om senere. Og Pax har utgitt to bøker. En om John Martin, en amerikansk litterat, som har skrevet Protokollføreren. Og en bok av Bjørnebo, som han skrev i 63, som nå lett redigert av Vigdis Hjort, med forord av samme. Og det en paktsutgivelse. Vi skal få kort presentasjon av de to siste, og da må Fredrik Engelstad komme opp til mikrofonen. Fredrik jobbet i Pax første halvdel av 70-tallet, og hadde mye med
Jens Bjørneboe å gjøre. Og efter hans død så satt Fredrik I skrivestuen på Billingstad og redigerte to essaysamlinger om teater og om Brecht. Vær så god, Fredrik. Husk at tiden aldri stille står. Ja, først og fremst så må jeg fremheve at den utgivelsen av om Brecht og om teater, det var selvsagt Tone Bjørneboe en nøkkelperson I. Det helt klart at det må sies høyt og tydelig. Men her det altså Joe Martin som skriver om Jens Bjørneboe, protokollføreren, internasjonale perspektiver. Og jeg spurte meg da jeg fikk se denne boken første gang, hvem Joe Martin? Jo, han amerikaner. Han kunstner og akademiker, men mest kunstner. Han forfatter av en roman, av noveller, men først og fremst så han teatermenneske. Dramatiker, regissør, teatersjef og har undervist I drama ved en rekke universiteter I en rekke verdensdeler. Nå han knyttet til Johns Hopkins University I Baltimore. Martin også godt kjent I Norge. Han studerte litteraturvitenskap ved Universitetet I Bergen. Han godt kjent I norsk litteratur, og han har oversatt Semmelweis til engelsk, og altså skrevet om Jens Bjørneboe. Det finnes et mangfoldig og meget omfattende litteratur om Bjørneboe. Fra erindringer over lette og tunge biografier til tunge avhandlinger. Og jeg tror likevel at Martins bok står I en særstilling, fordi den ikke en biografi, men den en litterær biografi. Den grundig, den lett å lese, og den har en overkommelig lengde. Ikke minst det siste kan være interessant for mange. Martin går gjennom hele verket til Bjørneboe, fra begynnelsen til slutt, og plasserer det I en internasjonal kontekst, som også da, bokens titel antyder. Vi har foran oss, sier Martin, en forfatter som sjelden fremstod som en særlig norsk forfatter. Og det kunne Martin si også, fordi at han kunne se Bjørneboe utenfra med et perspektiv fra en annen kant enn de fleste av oss. Men også selvfølgelig fordi Bjørneboe var en internasjonal forfatter på veldig mange måter I sin orientering. Og denne internasjonale orienteringen, den hadde ikke minst da forankring I Tyskland, som det allerede har vært minnet om. Og I tillegg til det italienske Eugenio Barba. Bjørneboe hadde et nært samarbeid som dramatiker med fremtredende medlemmer I Berliner Ensemble, som I sin tid ble etablert av Bertolt Brecht. Og Brecht fikk selvfølgelig en veldig stor betydning for formen I Bjørneboes stykker. Ikke så mye kanskje I det innholdsmessige, og han tok det senere I livet, så tok han da til dels ganske sterk avstand fra Brecht på en måte som tenker, men som formskaper var han veldig viktig. Og Martin fremhever først og fremst kanskje at det eksistensialismen som det viktige, på en måte, eller I hvert fall minst ett viktig innslag I Bjørneboes tenkning. Og I en perspektivrik sammenfatning av Bjørneboes verk, så trekker Martin frem to viktige forfattere som paralleller. Jeg tror ikke man kan si at de påvirkninger. Det ikke, I hvert fall ikke noen spesiell grunn til å tro det, men det veldig interessante paralleller. Og den ene Joseph Conrad, romanforfatter. Den andre Albert Camus. Og Camus skrev ikke bare romaner, skuespill, essays, slik som Bjørneboe. Han skrev også det store verket L'homme révolté, opprøreren. Og det sto jo som en overskrift også på Bjørneboes verk. Så les Martin, løp og les. Neste ut Vigdis Hjort. Og med henne det bare å si Hjort Hjort. Ja, dette det. I 1959 så soner Bjørneboe 4 uker I fengsel for promillekjøring. Det blir en rystende erfaring, møtene med tragiske skjebner, gutter som har sittet årevis I skolehjem og offentlige anstalter, for ikke å snakke om de torturlignende straffemetoder som praktiseres.
og vel ute setter han seg fore og sprette opp fengselsvesenet inntil ryggmargen, skriver rasende, avslørende, opprørende artikler om hva han har opplevd, og som vekker oppsikt, forargelse og fortørnelse, skriver deretter romanen Den onde hyrde om Tony som fengselet har tatt knekken på I den grad at når han slipper ut, ryker han straks inn igjen. Den vekker oppsikt og debatt. Bjørnbo skriver så åpent brev til justitsministeren om de miserable fengselsforhold, og I Stortingets spørretime blir han, justitsministeren blir stilt spørsmål om hvordan han stiller seg til Bjørnebos sterke anklager. Bjørnebo fortsetter nå med den sanne beretningen om fangen Kjell Hansen som av legen ble erklært soningsudyktig, likevel satt inn, og I fengselet tok han sitt liv kort tid etter. I 61 følger han opp med krav om omfattende reformer av fengselsvesenet. De sendes til statsadvokat Dorenfelt, merk dere navnet. Bjørnebo må dokumentere sine påstander, noe som han I stor grad klarer. Samme høst har imidlertid får Bjørnebo uventet motstand av den kjente langtidsfangen og skapsprengeren Anker Rogstad, som hevder at mange straffedømte kritiserer fengselsvesenet for å få oppmerksomhet og medlidenhet. Bjørnebos motstandere jubler. Det I forlengelse av dette Bjørnebo skriver romanen som heter Skapsprengeren Manfreds oppstandelse. Manfred er kjent som den smarteste skapsprengeren I byen Isenberg, der handlingen foregår. Men etter flere år I fengsel så har han I mange år greid å leve som en lovlydig og arbeidsom borger. Det lille julaften I Isenberg, og det snør snø og en engel. Og så får Manfred til tross for sitt nitidige ærlige arbeid beskjed om at det nær forestående tvangsauksjon fordi han ikke klart å avbetale på sin gjeld. I tillegg så konen desperat fordi de ikke har penger til å lage jul for barna. Manfred går til byens rikeste menn I sin nød, men ingen vil hjelpe, og han ser seg nødt til å gjøre et siste brekk. Men han blir tatt og stilt for retten, og har en dårlig sak fordi aktor den fryktete Knorrenfelt, som ikke skyr noe middel for å vinne sine saker. Så følger en festlig og tankevekkende rettsak I tradisjon fra Bertolt Brecht, den kaukasiske krittsirkel, der både aktoratet og forsvarets metoder ikke har noe som helst, handler ikke om å finne sannheten I saken, men bare om å overbevise juryen og det isenbergske folk via media om sin versjon og med de snedigste knep. Manfred følger sin forsvarers råd og går helt inn I rollen bestemt for ham, som det misforståtte oppfinner geni som blir presset til ugjerningen av sin griske, vulgære og antageligvis også utro kone. Og taktikken virker, og etter hvert identifiserer Manfred seg med rollen som det isenbergske folk bejubler, og han drar den stadig lenger, eller han bare slu og taktisk? Han åpner sin forklaring slik, der han med blikket slått ned og hendene foldet foran magen går inn I vitneboksen. Ærede herr dommer, ærede rett. Siden jeg bekjente min brøde overfor politiet har jeg vært alene dag og natt I min ensomme celle, og jeg kun har hatt min bibel og egen samvittighet å kjempe med, og jeg har gått I meg selv I disse ensomme våkenetter og innsett at tyveri å trosse bibelens rene ord. Du skal ikke begjære din nestes eiendom, hans gull eller hans sølv, aker, kveg eller hustru. Det bibelens ord, vår Herre, egen uttalelse om eiendommen. Eiendomsretten, det grunnlag som vårt samfunn hviler på, den private eiendomsrett. Og han blir da frikjent. Patentet på Manfreds oppfinnelse, et ransikkert pengeskap, I midlertiden blitt lurt fra ham av en av Isenbergs rike menn, under dekket av å hjelpe selvfølgelig, og Manfred blir ansatt I direktør I pengeskapsfabrikken for villa og bil og alt han ønsker seg så lenge det varer. Men det underliggende spørsmålet hva gjør et menneske lykkelig? Bjørnebo sendte manuset til flere forlag, men det blir refusert overalt. Brikt Jensen på Kappelen skriver at manuskriptet av karakter en nøkkelroman, særlig fordi Manfred, etter sin omvendelse, argumenterer nesten orett slik Anker Rogstad skapsprengeren gjorde. Dessuten går det hardt ut over statsadvokat Dorenfelt. Jensen synes romanen polemiserte
tone, polemiske tone, nærmer seg det uanstendige og antyder at Bjørneboe under dekke av å skrive roman vil ramme konkrete mennesker. Og for disse det umulig å forsvare seg mot fordreininger av fakta. I tilfelle måtte de gjøre det ved å skrive en ny roman, sier Jensen. Nå de som kunne komme til å føle seg portrettert ikke lenger blant oss, og det lettere å se at romanen kan leses mer fruktbart enn som nøkkelroman. Etter min mening den stadig aktuell, dessverre. Og husk, det en fengselsfugl som snakker. Vigdis glemte å vifte med boken. Den har et omslag som Bjørneboe egenhendig laget for utgivelsen, og han ønsket seg nok Aschehoug, for det står Aschehoug på forsiden. Ja. Da var det var pliktløpende. Da går vi over til friløp. Og det tre talere som skal snakke om mitt forhold til Bjørneboe. Og først ut Truls Øra. Og vi så, kom opp, Truls, ikke selv. Vi så få her i landet at vanligvis så kan vi bare velge mellom de inhabile og de inkompetente. Og Truls hylende inhabil. Han noe så eksklusivt og spesielt som Bjørneboes svigersønn. Han må være en god svigersønn, fordi Susanna har holdt ut med han i hvor mange år? Snart 20. Ja, så... Ja, men nå ordet ditt, Truls. Ja. Min Bjørneboe, min Jens. Etter krystallnatten i 1938 kjøpte besteforeldrene mine, Asta Louise og Petter Elias heter, en bortgjemt liten gård i Andebu av frykt for at nazistene skulle komme til Norge. Der ble de etter hvert bestevenner med Israel Leib Saknovich og hans familie, som 3 år før dem hadde flyttet fra Larvik til Jæren i Stokke av samme grunn. Hele familien Saknovich ble gasset ihjel, med unntak av sønnen Herman, som ble spart fordi han spilte trompet, og for dette fikk ble med i fangorkestret i Auschwitz. Minstebroren hans, Frank, fikk vi vite, ble kokt sammen med 100 andre jøder som en del av skelettsamlingen til SS-lederen Heinrich Himmler. Som mange andre krigsbarn fikk jeg historiene til grunn for romanen Før han galer inn med morsmelka. Men det var under en hårdere himmel hvor Bjørneboe kritiserer det norske landsvikoppgjøret, som fikk meg til å tenke i nye baner. Bjørneboe fikk gjennomgå, men det rare var at pappaen min og de øvrige motstandsfolkene i kretsen hans fra krigen forsvarte både ham og boka. De hadde sin helt naturlig forklaring. Pappa gikk 17 år gammel med i motstandsbevegelsen, men fordi kompaniet hans kunne knyttes opp mot Nasjonalgarden i Larvik, som jo var ledet av kommunister, fikk han livet ødelagt da freden kom. Da tok det motmæle, ble han ikke bare truet på livet. Like hans ville aldri bli funnet, fordi det skulle oppløses i syrebad. Jeg forstod det ikke, og et forsøk på å finne en forklaring haiket jeg ned til Simon Wiesenthal-senter i Linz. Her fortalte Wiesenthal folk at arbeidet med å gi krigsforbryteren en fri vei ut etter krigen, den såkalte Rotteveien, begynte allerede etter slaget ved Stalingrad, våren 1943, og at de allierte førte krigsforbryterne, i alt 90 000 av dem fikk jeg senere vite, i sikkerhet gjennom det som het Operasjon Soloppgang. Mens millioner av soldater i god tro kjempet for å knuse Nazi-Tyskland, solgte altså de allierte seieren deres til krigsforbryterne for å bruke dem i kampen mot kommunismen i den kalde krigen som fulgte. Bjørneboe hadde altså rett. Hvordan kunne de norske myndighetene med dette forræderiet for øye dømme nazister og NS-folk uten å framstå som kvislinger selv? Og hva med selve historien? Alt vi siden har trodd på og trodd var sant, er feil. Bjørneboe derimot tok i denne saken, som i alle andre saker, syndebukkenes parti.
men han nøyde seg ikke med det. Han tok offrenes lidelse innover seg som en personlig ansvar, og fordi han gjorde det i bok etter bok, vokste legenden om at han som menneskevenn tok vare på alle i folks bevissthet. Først blant dem som leste bøkene, men så etter hvert som jungeltelegrafen gikk, så nådde nyheten fram til alle dem som ikke hadde lest han, men som følte at han var en av dem. Jeg var for ung og visste for lite til å forstå alt dette da, men i ettertid ser jeg at Bjørneboe brukte livet sitt til å avsløre den guddommelige komedien vi holder levende for at ondskapen skal styre verden gjennom frihetsbegreper som falske. Falske fordi de med sine fiendebilder og prinsipper om eneveldig eierskap krever offere. Det alltid den som ikke får noe, det noe i veien med, for å si det sånn. Han lærte meg å se at sannheten større enn den politiske virkeligheten som omgir oss. At det vi opplever gjennom vårt ideologiske syn på verden ikke nok til å forklare helheten. Og skremmende nok at det denne mangelen på helhetlig moral som han etterlyste, som har brakt fascistene tilbake i gatene våre igjen. Jeg forstår også hvorfor Bjørneboe selv klaget høylytt, fordi ideologiene som styrte denne fordekte sannheten trumfet hans arbeid med å avsløre deres falskhet. Og videre over at han måtte vike for ideer som i dag støv, mens de som skrek høyt fikk større is. Han flyttet til Veiland, hvor jeg altså traff ham under en rangel i byen, som altså da Tønsberg. Og folk på øya tok imot ham med respekt og omsorg, hjalp ham på beina når han falt, ga han noe å drikke når han trengte det, og ikke minst, de sørget for at han fikk kraftig fettrik kumelk fra Holger på Otterpå gården på Alby, rett fra juret og ferske egg som vi laget eggelikøra for at han skulle få kalorier og proteiner nok. Dessuten hadde han fått et fantastisk japansk stipend på 350 000 kroner i året, pluss betalt sekretær, fri reis til Japan, etc., etc., for å skrive den moderne hvalfangstens historie. Researcharbeidet hadde han allerede begynt på, og blant hvalfangerne på øya. Han kjøpte seg en resebåt for å komme rundt i fjordområdet, og fisket seg med et slikt overskudd at vi bestemte oss for å lage fiskekaker. Jens var praktiker, og med en gammel kjøttkvern vi fant i kjelleren, lagde vi farse til det som ble kalt fiskerkaken mat. Det beste kosttilskuddet en alkoholiker kan få, sa Jens fornøyd hvis noen spurte hva det var han gikk og gomlet på. Og når vi ikke klarte å spise dem selv, så gikk vi på dørene til folk og ga dem bort. Men det var mer. Vi snekret og lagde et stort bord, sagde og koste oss. Bordet står i huset ennå. Men penger var det lite av. Men artiklene for kriminaljournalen holdt det likevel gående. Han sluttet å drikke, sprang fra demonene, som han sa, i det som var et 14-dagers delir, og sa farvel, bror alkohol, i et episk dikt om hvordan det å slutte å drikke skulle gi ham nytt liv. De mange år jeg stadig har igjen på jorden, skal jeg leve fullt ut, alene og i klarhet, skriver han der. Han var på beina igjen. Bjørneboe fant sitt gamle jeg på Veiland, dro på fisketurer med døtrene sine, frydde seg over til værelsen, spøkte og lo, som han alltid hadde gjort. Knut Steen kom ut for å modellere ham i leire. Etter intervjuet med Hagen Ringnes ble han faktisk slått i bakken. Demonene han flyktet fra tok ham nå igjen. Han fikk angst, kosmisk angst, som han kalte det, fordi han ikke visste hvor det kom fra. Han begynte å drikke, og en morgen kom jeg ned til frokost. Da satt han smilende med horoskopet sitt foran seg på bordet og sa, «Se, her står det svart på hvitt at jeg skal dø i mai.» Slik forseglet han sitt liv. Og den 9. mai ankom han verdens ende. Takk, Truls. Neste mann ut Fredrik Engelstad. Han kjenner dere nå svært godt.
Fredrik, mandag opp og kom. Hallo? Ja, overskriften på denne blokken I programmet Min Bjørnebo. Og Min Bjørnebo teatermannen Bjørnebo. Det har tre bakgrunner. Den ene at jeg bodde I Berlin I begynnelsen av 1960-årene, og jobbet ved teater I Berlin, var veldig opptatt av Brecht på samme måte, og nesten på samme tid som da Jens og Tone var der første gang, og de kom jo senere tilbake også til meg dit. Det andre var da jeg var forlagsredaktør I Pax, og fikk da gleden å gi ut de to bøkene om Brecht og om teater. Det tredje at jeg nå I mange år har vært sosiolog, og I den anledning har jeg også skrevet litt om litteratur, og faktisk en snutt om Ibsen og Bjørnebo knyttet til Semmelweis og en folkefiende. Men som sosiolog så slås jeg også av to viktige paradokser som en slags inngang til Bjørnebo, I hvert fall sånn som jeg ser det. Og det første anarkismens paradoks. Og anarkismens paradoks at anarkismen egentlig bare gir mening innenfor et velordnet samfunn. Det andre paradokset samfunnets paradoks. Og det at I et samfunn det alltid bruddflater. Uten protest, uten fornyelse og opprør, vil et hvert samfunn motarbeide seg selv og gradvis forvitre. Og det mellom disse to ytterpunktene at jeg ser Bjørnebo bevege seg, uten noen gang å falle til ro et sted. Tone Bjørnebo skriver i et av sine forord til, dette var til boken om teater, at anarkismen var for Jens en holdning. Og det tror jeg gjelder både for hans liv og for hans kunst. Og så vil jeg si litt om estetikken hos Bjørnebo. Teatret var jo en viktig del av Bjørnebos produksjon, men kommet litt I bakgrunnen I forhold til romanene. Og det lett å overse at teatret var en veldig viktig kunstnerisk drivkraft, ikke bare for det å lage teater, men det var en veldig viktig kunstnerisk drivkraft for å utvikle formspråket. Og romanene frem til 1960-årene, de var nok så tradisjonelle egentlig. Så man kan for eksempel tenke seg Jonas, ikke sant? Det en forlengelse mer eller mindre av Kielland, ikke sant? Så det ironi og det politisk brodd, men det på en måte relativt tradisjonelt. I selve oppbygningen. Mens den lange veien hen mot det å skrive for teater, det ble en annen vei for Bjørnebo. For det startet nemlig som et oppgjør med Ibsen. Han skulle være forskjellig fra Ibsen. Og det ble han på veldig mange forskjellige måter. Han forholdt seg til Strindbergs lyriske teater, til Brechts episke teater, til Ionescos absurde teater, til Barba og Grotowskis fysiske teater, og Tennessee Williams dybdepsykologiske teater. Og av og til så var han innom faktisk om Ibsen også. Men alt dette I kombinasjon med komedie og tragedie I samme åndedrag. Sånn at resultatet av dette ble en fornyelse av formspråket I norsk litteratur, I norsk dramatisk skriving. Selv om den ble utsatt for mye kritikk og mange kritiske spørsmål I samtiden, så ble det en kilde til fornyelse. Men det noe mer enn dette, fordi at med disse estetiske erfaringene, med disse måtte, veldig mange stridende impulsene, de ble også en veldig viktig kilde til den fornyelsen av romanen, som man da senere gjennomførte. Altså, denne sammenhengen her føler jeg det veldig viktig å peke på. Bjørnebo sier om teater generelt at I teatret alt kontrast, alt motsetning og kamp. Å spille ut paradokser I praksis betyr det. Og hans forskjellige versjoner av en styrende undertekst I de tre stykkene som jeg har vært mest opptatt av, Til lykke med dagen, Fugleelskerne og Semmelweis, den underteksten vil jeg sammenfatte I tre sentenser, hvert I en setning. Og Til lykke med dagen kan sammenfattes slik. Samfunnet en forutsetning for individet, men individet blir brutt ned av samfunnet. Semmelweis, legen
den viktigste spreder av sykdommen. Og fugleelskerne, da vil jeg sitere Tone Bjørneboe. Hun sier, Jenses forhold til penger var et hatforhold, selv om han gjorde seg avhengig av det. Det en klar linje mellom disse utsagnene, disse sentensene, samtidig som de forskjellige stykkene brytes mot andre motsetninger. Men jeg kan ikke gå inn på dem her, så jeg skal bare trekke frem fugleelskerne som et interessant eksempel, synes jeg. Og la meg begynne med å minne om hva fugleelskerne handler om. Det en forening av fugleelskere fra Tyskland, det sier ikke at det Tyskland, men det utvilsomt Tyskland, og de ønsker å utvikle den italienske landsbyen Torre Rosso til et ferieparadis for sine medlemmer. Og dette vil selvfølgelig tilføre betydelige inntekter for distriktet. Men betingelsen at lokalsamfunnet må gi opp all jakt på fugler. Problemet at fuglejakt en meget skattet aktivitet i lokalbefolkningen. Det altså en konflikt mellom den tyske foreningens pengemakt på den ene siden og landsbyfolkets tilknytning til den lokale kultur. Parallelt med dette så blir den andre verdenskrigen også gjenoppvekket, vi nå i 60-årene, da det viser seg at ledelsen for foreningen også var ledelsen i okkupasjonsmakten i denne landsbyen under krigen. Men store deler av befolkningen var partisaner. Flere ble henrettet. En av fangene, Caruso, døde ikke av skuddene og kunne etter hvert komme seg unna i forkommen tiltak. Når det ble klart at de samme gruppene står overfor hverandre 20 år senere, vil Caruso ha hevn. Han og vennene hans tar den tidligere dommeren og den tidligere bøddelen til fange, stiller dem for et improvisert tribunal for så å henrette dem. Slik gikk det likevel ikke. Det skjer en overraskende vending. Landsbyboerne innser etter hvert at henrettelsen vil føre til at de taper betydelige inntekter i fremtiden, så de ombestemmer seg og vil gå inn på en avtale med fuglevennene. Men Caruso, den tidligere dødsdømte, han sier plent nei. Og da de presser på for at de skal inngå denne avtalen, så vil Caruso henge seg. Og han stiller seg opp under galgen med løkken rundt halsen. Men så ombestemmer han seg. En gang før har han stått overfor døden. Nå velger han livet. Det betyr at han også slutter fred med dem som kunne vært hans mordere. Ikke bare det. Stykket slutter med at Caruso ber dem om tilgivelse og tilgi ham. Ikke omvendt. Ikke at han ber dem om at ikke han skal tilgi dem. Utenfor at de skal tilgi ham. Så han, altså Caruso, ber sine nestenmordere om tilgivelse. Det en forbausende slutt. Hvordan kan denne forstås? Bjørneboe gir selv noen momenter i et brev til vennen Peter Palitsch, som var regissør ved Berliner Ensemble. Og Bjørneboe peker på at pengene, kommersialismen, allmenne fenomener. Alle villige til å selge seg selv. Det ikke tyskerne som kommer med pengene som blir anklaget, skriver Bjørneboe, men det italienerne, Rosa, Caruso, vi blir anklaget, sier han. Og lenger ut skriver han, hovedsaken at den saftige, kjære, gode Caruso den egentlige forbryteren. Han forbryter fordi han setter i gang en rettergang på egen hånd? Fordi han ikke vil ta sitt eget liv? Eller fordi han ber sine nestenmordere om tilgivelse? Spørsmålet blir stående og dyre. Kanskje vil Bjørneboe mest vise frem en situasjon, men ikke gi et klart svar. Men jeg prøver meg et skritt videre fra hva Bjørneboe skriver til Palitsch. Og da vil jeg peke på at det to problemkretser her som står mot hverandre. Kommersialisme på den ene siden, og moralsk rettferdighet på den andre. Her kan forholdet mellom dem tolkes på to forskjellige måter. Først, en måte. Kommersialismen både dyrket og foraktet, men når ånden først sluppet ut av flasken, kan den ikke puttes tilbake. Eller som Brecht uttrykker det i Talskjeringsoperan,
Når væren vålstand lept, lept angenem. Vi kan hate pengene, men ikke leve uten dem, som Tone sa. Det følger av dette at når pengene skal reguleres, så det ikke mulig å gjøre det for enkeltindivider. Alt som må det skje gjennom samfunnsmessig styring. Dette må ses i sammenheng med den moralske rettferdighet. Under krigen tok de militære inntrengerne liv, men det gjorde også partisanene. Og begge grupper krevde full lydighet av sine underordnete. Her kjenner vi også en liten hilsen fra boken om Eichmann, skrevet av Hanne Arendt, som kom omtrent på samme tid. Carusos forbrytelse var kanskje at han ville ha hevn gjennom en privat rettsak. Når han så vil ta sitt eget liv, møter han på ny sannhetens øyeblikk. Da han viker tilbake for å ta sitt eget liv, kan han ikke stå ved å ta andres. Caruso konfronterer dem med hva de en gang har gjort ham, og ber om tilgivelse for hva han kunne ha gjort, for at han kunne ha gjort det samme mot dem. Det den ene hypotesen. Den andre kommer sånn. Kommersialismen en overmakt som gjennomsyrer verden. Menneskene kan ikke anklages for at de bukker under for overmakten. Men noen må stå opp mot den. Caruso denne noen. Hans hat til sine nestenmordere burde kalle ham til rette, uansett til hvilken pris. Hvis han har tatt sitt eget liv, så uttrykker han en protest som kanskje kunne snu spillet. Men han svikter i det avgjørende øyeblikket. Ikke bare bøyer Caruso seg under kommersialismen, han anerkjenner også hensikten til sine nestenbordere. Slik denne teksten står i slutten av Fugleelskerne, så begge tolkninger mulige. Men begge like umulige. Den første nok akseptabel i forhold til det moralske, men umulig, for den betyr aksept av kommersialismen, og gjør statlig regulering overordnet individet helt uforenlig med Bjørnevås tenkning. Den andre konstaterer at kommersialismen overalt, og krever at noen må stå opp mot den. Men den uakseptabel fordi den står i motsetning til livets verdier. Prisen for høy å ta sitt eget liv. Skal den tidligere dødsdømte nå eksekvere seg selv? Fullføre okkupantens hensikt? Og resultatet av det usikkert. Det grunn til å tro at landsbyboerne etterpå sier nei til det fristende tilbud likevel? Så ved slutten av Fugleelskerne står disse to tolkningene mot hverandre, uten løsning. Hvis de var en del av en abstrakt akademisk eksersis, ville det kanskje påkalle en viss interesse. Når Jens Bjørneboe viser dem frem og gir dem liv på scenen, gir de ganske enkelt til stor kunst. Takk. Tusen takk, Fredrik. Efter disse to oldingene skal vi nå få et innslag fra ungdommen, fra en kvinne som kunne vært deres barnebarn. Maria Kjus von. Kom igjen, Maria. Maria som alle vet forfatter. Kom igjen. Jeg ble spurt om å snakke om Jens Bjørneboe sitt forhold til, eller ungdommen sitt forhold til Jens Bjørneboe, og ikke mitt personlige forhold. Mens jeg satt her i salen, så ble det litt vanskelig å unngå å kommentere det som også mer personlig. Jeg har blant annet skrevet forord til protokollføreren, og skrevet mye om Bjørneboe denne sommeren, samtidig som jeg mistet en venninne til selvmord i mars. Så det var mye som satte meg litt ut av det som kom før mitt innlegg, så derfor så fant jeg ut at det var lettest å åpne med det. Men nå skal jeg begynne med å snakke om det jeg egentlig skulle snakke om.
Og det at Bjørneboe har en veldig sentral plass for norsk skoleungdom, tenkende norsk skoleungdom. Det kanskje ingen forfatter som har hatt en større betydning. Han hadde en veldig kompromissløshet i tekstene, en energi og et selvfølgelig anti-autoritært arrangement som appellerer til ungdom. I tillegg så var det hans persona som enfant terrible og rabulist. Og unge lesere, de fikk skolekritikk, de fikk anarkistisk autoritetskritikk, pornografi. Nå finnes det vel langt mer juicy greier nå, da, men det også. Og en hel trilogi om bestialitet og grusomheter. Og Bjørneboe skrev gjerne med store bokstaver, men ikke uten nyanser, om det ekstreme. Jeg tenker på en annen bok som nok i moderne tid har vært veldig skjellsettende for norsk skoleungdom, en helt annen type bok, og det Lars Saabye Christensens Beatles. For den på en måte noe alle har lest, litt på samme måte som Bjørneboes Jonas. Mens Beatles er først og fremst det er stor skjønnlitteratur, det handler om puberteten, om nostalgi, om melankoli og så videre, så er Jonas en fortelling som har det i seg også. Den ensomme gutten som blir mobbet, ordblindheten, det gjør rett og slett vondt å lese, men det er også en politisk bok på en helt annen måte. Og selv om skolesystemet på Jonas' tid er veldig annerledes enn det er i dag, også takket være Bjørneboe, så har den grepet lesere den dag i dag. Og jeg vil tro at noe av det kan gjelde det at mange unge kan kjenne seg igjen i mobbefortellingen, for eksempel. Da jeg begynte på videregående, så drev jeg med musikkteater og Brecht. Og det var egentlig sånn jeg på en måte ble interessert i Bjørneboe. Fordi han skrev godt om Brecht, og han gjendiktet Brecht og så videre, og skuespillene hans generelt. Men jeg var også omgitt av en haug med særlig gutter, eller unge menn, alt ettersom, som leste og var opptatt av Bjørneboe. Og de var gjerne tilknyttet Humla, eller Blitz, eller Hausmania, og regnet seg som anarkister. Røyket mye cannabis, eller gjorde veldig mye nummer ut av den cannabisen de eventuelt røyket, og hadde en egen gjeng som het Skråplan-gjengen. Bjørneboe har jo alltid appellert til outsiderne, selv om disse outsiderne var jo egentlig de kuleste på skolen, så hvor outsider de var, det vet jeg ikke. Men med god grunn gjorde han det. Og mitt aller første med Bjørneboe, det var da jeg gikk på ungdomsskolen. Jeg var i 8. klasse, og vi fikk tildelt 10 bud til en ung mann som vil fram i verden. Og diktet åpner sånn. Det første bud er ganske lett. De som er flest har alltid rett. Tenk alltid på hva folk vil si, og ta den svakestes parti. Og tviler du, så hold deg taus, til du vet hvem som får applaus. Og da rakte en jente opp hånda, ikke den mest populære jenta, men en av liksom portvokterne, og sa, det er veldig bra dikt, hvis man liksom klarer å følge de rådene, så kommer man jo langt. Og det var uten ironi. Så det sier jo også kanskje noe om hvem Bjørneboe treffer, og ikke, eller det traff vi henne da, på en måte. Tore Rem, som er professor og forfatter og skrevet så mangt om Bjørneboe, han skriver at i Aftenposten at Bjørneboe åpnet unge lesere sin vei inn i litteraturen og tenkningens verden. Og han skriver at det var i det symboltunge 1968, at Bjørneboens tenkning gikk fra å være perifer til nærmest mainstream. Og kanskje kan man jo lure på om på den tiden at det antikonforme nesten var det nye konforme. Og Bjørneboe selv var spesielt opptatt av å nå ungdommen. Jeg vender meg i første rekke til ungdommen, skrev han. Og han var jo en fyr som led under en svært sterk empati,
og sa også at han hadde et nesten utholdelig ansvarsforhold til sine unge lesere. Så det kanskje verdt å merke deg at i forbindelse med 100-årsjubileet til Bjørnebo så har det vært utallige det antologier, det to bøker på Pax, det masse essays i avisene, det en film som jeg og Vigdis Hjort for så vidt med, og Truls Øra som også snakker. Men så vidt jeg vet så det ikke en eneste skoleungdom eller ung person, med mindre man regner meg som ung, men det faktisk litt å ta i, som har blitt spurt. Og i dag så leste jeg et intervju i Vårt Land, hvor litteraturkritiker Preben Jordahl synes det rart at vi voksne befatter oss med Bjørnebo. Å lese Bjørnebo som voksen står for meg som noe av det mest meningsløse man kan gjøre. Ikke skriver han godt, og ikke tenker han godt, sier han til Vårt Land. Og der delte meninger om kvaliteten på Bjørnebos verker. Og noen vil jo tenke at de særlig to siste verken i bestialitetens historie er så på en måte går så inn i grusomheten at man nesten ikke ser noe annet. Men jeg vil mene at Bjørnebo stort sett skriver og tenker svært godt og er relevant en dag i dag. Og med tanke på ungdom så tenker jeg særlig på skole og fengselskritikken. For nå er jo fengselene der mye bruk av isolasjon, sykeavhengige straffes og så videre. Og Bjørnebo var også en sterk motstander av tvangsarbeid for alkoholikere og straffesykdom. Og det er jo lett å dra paralleller til dagens debatt om avkriminalisering av illegale rusmidler, som også er noe som gjerne påfører ungdom et sterkt stigma. Bjørnebo ville kanskje vært interessert i andre temaer i dag. Den omfattende medikaliseringen og diagnostiseringen av ungdom, og framfor en bredere interesse i hva symptomene er uttrykk for. Men Bjørnebo finnes ikke i dag, og jeg svarte i dag på intervju, det finnes ingen moderne Bjørnebo, og det det kanskje en grunn til. Selv om jeg faktisk sa at Vigdis Hjort var det nærmeste jeg kom i Norge, med tanke på både litteratur og samfunnskritiker. Men at han har beholdt appellen så mange år tyder også på at det vitner om noe tidløst i forfatterskapet. Det er en ungdommelig energi i han som kan jo fremstå litt paradoksal. Det var jo ble nevnt om disse to bjørneboene, hans konservative riksmål og sine anarkistiske ideer og sine elegante dresser og sine rasende tekster, men en og samme person er det, og et veldig mangfoldig forfatterskap. Takk. Tusen takk, Maria. Beklager at jeg ikke nevnte at du hadde skrevet forord til protokollføreren. Det var meget uhøflig av meg. Men det er så mye rart å huske på her. Nå blir det sceneskifte. Vi skal ha en samtale som Kaja Skjerven Målerin skal lede med noen som har deltatt i denne Gyllendal-antologien. Så da Kaja må komme opp, og Steinar Oppstad, og Torgeir Skjerven, og Margrethe Olin. Kom igjen. Du får ta og sørge for å presentere deltakerne også. Ja. Så overlapper jeg selv. Ja. Jeg beklager, jeg tok en sånn Trump, jeg mente ikke det. Bjørn. Ja. Den på? Ok, hallo, hei.
Som mange her vil vite, så holdt Jens Bjørnebo selv en og annen jubileumstale. For eksempel da Pax forlag fylte 3 år I september 1967. Denne talen, som hadde titlen «Forlagsdrift I atomalderen», avsluttet Bjørnebo med et sitat fra evangeliene. Et sitat som nok skulle minne den unge jubilanten om farene ved å bli feiret for mye. Og som lett modernisert lyder noe sånt som «Stakkars dere den dagen alle liker dere». For den dagen, det vet vi alle, har man ikke bare mistet sin kritiske og provokatoriske kraft, man har også mistet sin egenart og evnen til å stå for noe. At denne stridbarheten I Bjørnebos eget liv også kostet ham noe, det kan vi vel gå ut fra. Å tåle og ikke bare bli likt kommer for de færreste av seg selv. Og I ettertid og utenfra sett, så det en av de tingene det lett å beundre ham for. Og det henger antagelig nøye sammen med noe annet jeg alltid har likt så godt ved Bjørnebos forfatterskap, nemlig at han inviterer eller krever av leseren at hun tar stilling til det hun leser. Ikke så mye til om det bra eller dårlig I en ganske uinteressant litteraturkritisk forstand, men til om det sant, om det viktig, om det riktig, eller om det noe annet som riktigere. Det et takknemlig utgangspunkt for en antologi. Og det har vært en stor glede for meg å lage denne boken, som av ulike grunner blitt hetende De menneskelige boliger. Og det har garantert vært et mareritt for forlaget, ettersom innholdsfortegnelsen vokste helt fram til trykkedato og endte på 40 bidragsytere. 3 av disse bidragsyterne sitter her med meg I dag, på god avstand, alle sammen. Hei. Torgeir Skjerven, poet. Margit Olin, filmskaper, kommer rett fra filming, etter hva jeg forstår. Og Steinar Hofstad, også poet. Velkommen. Og takk for at dere sa ja. Bjørnebo av gode grunner blitt assosiert med ord som ondskap, lidelse, maktkritikk, ensomhet, og vi kommer nok også tidsnok dit. Men ikke minst derfor så tenkte jeg at vi kunne starte I noe litt lysere. Det vil si I Bjørnebos store humør. Dette jo også et forfatterskap med mye komikk. En del av den riktig nok ganske svart, men likevel. Jeg vil starte med å spørre dere om dere har noe lys dere vil dele med oss. Ordet fritt, faktisk. Og husk at vi bare skal holde på en liten halvtime, så det bare å gripe det. Kan ikke du begynne, Steinar? Ja? Jeg tror det. Ja. Ja. Jeg hører det I hvert fall. Dere andre får si fra hvis det noe som... Jeg vet ikke... Jeg tenkte på et dikt som heter får se. Om steder på jorden og mat jeg liker. Har absolutt mye humor, Bjørnebo. Herregud, det har han jo. Og det Vil du lese et par linjer? Men det jo ofte mot det liksom bitende satirisk og det mørkt galgenhumoristiske. Da. Ja. Så, men det jo et langt dikt. Men det veldig morsomt, så kanskje bare... Ja, men bare les noen linjer. Ja, noen linjer, ja. Det liksom... om steder på jorden og mat jeg liker. På Norishavet ved de store banker tok vi på et kvarter torsk til et ferskt måltid. Vi åt den en time efterpå. Og de store snehvite skiver var krøllete og stive, der de lå som fajanser på fatet. Dette kjøtt var hårt og frydefullt, og sprellet mot ganen. Vi overgjøte med smeltet smør og peppret forsiktig. Dertil leveren, kokt I eddikvann, saltet, peppret. Aldri så jeg på norsk båt frommere mannskap. Norishavets dybde og hyre mysterier smakte vi der. Ja, og så fortsetter han på sine reiser rundt I verden. Og så slutter det liksom med det der melankolske og liksom det slutter veldig hjerteskjærende da, så han kommer veldig sånn brått inn I sorgen Vil du lese det også? Det de siste 5 linjene liksom. Ja, hvilken lykke, eller 7 linjer da. Hvilken lykke det ikke å ha en fordøyelse som min?
desto mer besynnelig det at jeg alltid har litt av uforklarlig sorg og uhelbredelig tungsinn. Så, ja. Dette vel også det ene diktet som kom med i antologien til Kjell Heggelund og Jan Enkel? Ja, ellers så jo ikke lyrikken til Bjørnebo så veldig mye antologisert da. Den havner litt mellom to stoler, virker det som. Altså, roman, det kan jo virke som at lyrikken blir sett på som en slags forberedelse til romanen og prosaforfatterskapet, men faktisk så jo dette noe som han debuterte med dikt før, året etter kom det jo en roman, så dette jo en parallell aktivitet som han... Han var jo lyriker hele sitt liv. Nettopp. Og også som dramatiker, og lyrikken finnes jo veldig, eller diktene finnes jo, eller det han kalte sanger da, i lyrikken. Mm. Nei, jeg mener i dramatikken. Ja, du har jo blant annet skrevet om Brechts betydning også for ham for som lyriker, og vi kan jo komme litt tilbake til det etter hvert når noen andre temaer kommer opp på banen. Margaret, jeg tipper at du også har noen linjer av Jens Bjørnebo som du titt og ofte trekker frem for deg selv, kanskje mest? Ja, altså, og skulle si noe lyst om Bjørnebo, jeg tenker jo at han var en lysets kriger, og for å gjøre det, så må man gjennom mørket, tror jeg. Og så tenker jeg også, når vi sitter her nå, at hvis det ikke var for Bjørnebo, så hadde vi alle kanskje vært en litt annen. Og hvor mye kraft og lys er det ikke i det, da? Og for meg så er det sånn at jeg ofte, hvis jeg underviser, siterer jeg ofte Bjørnebo. Men, og at det er noen sånne sitater som er noen slags sånn ledestjerner, eller er sanne i betydningen av at det er noe å strekke sette i mitt arbeid. Da. Blant annet, altså... kunstens oppgave er i glimt å vise livets allmenne skjønnhet, grusomhet og komikk. Og som dokumentarist så vet du jo det at det er tiden og tålmodigheten, og at virkeligheten har i seg de bestanddelene, skjønnheten, grusomheten og komikken, og at det er alt du trenger for å for eksempel lage en fantastisk film som folk kan se og som kan endre hvordan de ser seg selv og andre. Han har også sagt at jo lenger inn i det subjektive du går, jo mer allmenngyldig blir det, som er helt, helt sant. Og de gangene du evner å gjøre det, så i en film da, for eksempel, så er det de filmene som reiser lengst ut i verden og når flest. Og etter hvert som jeg blir eldre, så er det i ens private liv sitater fra Bjørnebo som også har sånn dyp sannhet i seg, som at frihet er ikke noe du får, det er noe du må ta. Og frihetens historie, som da er den andre siden av bestialitetens historie, ved å gå inn i bestialiteten så har han på en måte åpnet det rommet for oss, for hva vi kan søke i, tenker jeg. Så det er hur lyst som helst i mørket også, for meg da. Vi sitter her med et bilde av ham over oss. Du har et over skrivebordet ditt. Dette? Ja, jeg har et der Sverre Bjertnes og Håkon Bleken som tog kontakt med meg på et tidspunkt når jeg gjorde en film som heter De andre om enskilde mindreårige asylsøkere som blir holdt i Norge til de blir 18 år, og så blir de sendt tilbake uansett hva de har flyktet fra egentlig. Og en av de er portrettert i min film De andre, Goli. Ville det da sette sammen i bilder sammen med det store bildet her av Jens, og så er det Goli, og så er det Fasting Torgersen. Og dette er fotografier som de da har tegnet opp på, som fantastisk serie egentlig. Og disse henger på veggen min over der jeg sitter og spiser frokosten min hver dag. Og det er tungt. Og noen ganger så tenker jeg på de verste dagene at jeg bør ta de ned og sette de liksom på bakrommet. Men jeg ender egentlig alltid med at det er trygt at de henger der.
Torgeir. Du spurte om humor og sånn. Ja, vi har jo, det var en liten, noen omveier, eller hva vi skal kalle det. Men jeg tenker på... Et stort kart. Han har jo veldig... Han har humor I alt han gjør, synes jeg. Det et eller annet med kraften I setningene hans og sånn, som gjør at... Når han skriver om det aller verste, så sitter jeg likevel og flirer av det. Fordi jeg, kanskje fordi jeg må beskytte meg litt mot innholdet I det ofte. Og særlig I kryttårene synes jeg både tragedien og komedien driver og kjæler med hverandre. Og disse måten han beskriver disse pasientene på, enkelte av dem, på dette galehuset. Og denne vaktmesteren beskriver den på, altså en vaktmester som har setninger og korte beskrivelser som minner veldig om Rabelais. Og de er folkelige, de muntre, de ironiske, og de ikke minst så jo Bjørneboe full av overdrivelser. Og det jeg overbevist om at grunnen til at jeg ler veldig ofte når jeg leser Bjørneboe, også når han på sitt jævligste, det nok at han selv kjenner, han har kjent at han var en stor polemiker, og at han kunne prosedere, og at han vil på en måte ødelegge den entydigheten I sin egen skrift, som det innebærer. Og derfor så kommer han med masse griser, ikke? Som han på en måte... Så I stedet for å på en måte integrere alt I skriften sin overalt, så kommer han. Han har en enorm påstandsevne. Han har et enormt undersøkelsestemperament. Og han var fantastisk til å ta imot kunnskap. Og han, det som skiller han fra mange andre som driver såkalt research og sånt nå, det at jeg tror at den kunnskapen han tok til seg, den virket så umiddelbart på han, at han måtte skrive den. Og da, når du da har den polemiske kraften og denne prosederende tyngden som Bjørneboe har, så tror jeg at du kjenner at dette, du må motvirke noe som lett kan bli entydig. Så jeg mener han ligner veldig, han har veldig mye fra Rabelais på, som på 1500-tallet, og selvfølgelig som hun Lotta Konow Lund sier, for at jeg har tenkt på det, og Daumier, altså, karikaturen ja, hans og sånt. Og det klart at, ok, det er kanskje en helhetlig perspektiv på, alt for helhetlig perspektiv på hva humor men... Det finnes jo ubetalelige ting han har skrevet, for eksempel også om seg selv. Han hadde ikke bare selvironi, han hadde selvhumor. Altså når han skriver dette portrettet til André, til fetteren sin, I Politi og Anarki, som jeg leste I Politi og Anarki, det jo en artikkelsamling fra forskjellige tidsskrifter og sånt. Men når jeg leser det, så ser jeg en mann som har veldig humor på seg selv og sin klassebakgrunn. Og sånn. Han beskriver seg selv som en ung mann med korketrekkekrøller, og en gul vest, og en spaserstokk, og en frakk, som ble kastet ut av katedralskolen I Kristiansand, som de ikke ville ha på Katta I Oslo, så ergo ener han opp I Drammen. Og så tar han da toget til Skjønningsgate, hvor hans fetter André, som ligner på Lord Fauntleroy, isped, en tesje, Oscar Wilde, holder på dikter og sånn, og blir bare tjukkere og tjukkere. Han et geni, han ligger på den sofaen I Skjønningsgate, og så får han seksualdriften, denne fetter André, og så blir han liggende der og skriver erotiske dikt. Man får ikke noe utløp for noen ting, altså det porno på rim. Man får ikke utløp for disse kreftene I kroppen hans. Og så ser Bjørneboe at denne fetteren hans blir magrere og magrere og magrere og magrere fordi denne seksualdriften har tatt han. Og så skriver Jens Bjørneboe at ja, der, det var I den sofaen at André fikk kontakt med naturen. Og hva var det I praksis? Jo, det var at diktene ble mer fauniske, de ble fulle av dyr og orgasmer som gjorde at trærne dirret og sånt. Og så kulminerer det da med at den André maler et bilde av Sigmund Freud som han henger opp på veggen.
Og så skriver han disse diktene, og så går han til piano, og så skriver han, nei, så komponerer han et lite pianostykke som heter Paringsmarsj. Og den selvfølgelig da firehendig. Sånn, så at, man må ikke liksom glemme at Jens Bjørneboe hadde et, også bortsett fra dette svære som man finner hos mange store forfattere, at man beskytter seg mot sin egen entydighet og entydigheten i sitt eget alvor, legget inn noe annet. Da. Så man klarer at han hadde et veldig nærvær også i sin humor, altså den var også hverdagslig. Og han har humor på seg selv. Kan jeg bare stille et lite oppfølgerspørsmål? Da jeg spurte deg om å bidra til denne boken, ja. Så sa du at ja, det ville du gjerne. Og du tenkte du skulle skrive en veldig kort tekst om arbeidet ditt med Semmelweis. Ja. Filmmanuset. Ja. Du så for deg en sånn... Filmen som ikke ble noe av. Ja, du så for deg en sånn 3-4 sider. Ja. Og så endte du med å skrive en tekst på 30-40 sider. om noe veldig annet. Ja. Bare da du snakket nå, så fikk jeg en sånn assosiasjon til at du var du på noen måter inspirert, tror du, av den språklige energien i Bjørneboes forfatterskap, da du satt i gang med dette? Altså, ja, var det noen sånne lekkasjer? Det er jeg. Ja. Og selvfølgelig er jeg det. Og det jeg synes er, både når det gjelder liksom forhold til, hva skal jeg si, altså det er jo... Jeg har alltid vært imot de som er imot det patetiske. Jeg synes at Bjørneboe bringer... Jeg har lurt på hvor kommer Bjørneboes folkelighet fra? Bjørneboe skriver om Brecht, at Brecht henter ting fra Bayern og steder som han kan ha hatt i sin... Altså, ofte noe vulgært. Og at jeg har et enormt kommunikasjonspotensial, og Brecht vil jo ha dette inne i teaterstykkene sine, og Bjørneboe skriver om det, når han skriver om Brecht. Og så har jeg lurt på, hva er det som gjør, hvor er folkeligheten hos Bjørneboe, liksom, denne skipsrederskjønnen og alt dette her? jeg kan liksom ikke peke på den, for han henter jo ikke, altså når han bruker østkantdialekt, liksom, til lykke med dagen, og i disse her, når han skal beskrive disse kriminelle, han hadde jo et godt rykte på seg i fengselene. Så det var folk som var stukket av, sånn, de kom gjerne til Bjørneboe, og han skrev om det, og da bruker han østkantdialekt og sånn. Men han henter ikke så veldig mye fra revyscenen der, på østkanten og sånn. Han har ikke den der direkte tilgangen og referansen til det folkelige. Og så tenkte jeg på pur faen at jeg skulle rosemale han, da. Jeg hadde en veldig god venn i barndommen som heter Johannes Røyrvik, som jobbet for Riksantikvaren, og har meget stor kunnskap og veldig håndfør på rosemaling og sånn. Og han ble også født i 1920. Så jeg tenkte jeg skal faen ikke skrive om han der berømte Jens Bjørneboe uten å la han få ta en heisatur gjennom folkloren. Men nå må du krøpe alt, pass på ikke krøpe alt. Så prøvde jeg å få dette her til å møtes, og så bli en eller annen tekst, og så ble det bare noe helt annet. Det blir jo... Så jeg vet det, faen. Det er ikke akademisk forsvarlig, men det er intellektuelt redelig. Det var ikke noe bra, redelig, det vet du. Det er intellektuelt redelig, men ikke akademisk ansvarlig. Det er ikke. Og det ønsker jeg heller ikke å være på noen måte. Nei, det skal ingen kreve av deg, Torge. Vi skal forsiktig skifte litt grann, tema. Bjørneboes særegne posisjon i norsk litteraturhistorie skyldes blant annet hans innsikt i lidelsens realitet. Ikke primært forstått som at lidelsen finnes, men som i altså innsikten i den lidendes virkelighet. Jeg lurer litt på om dere har noen tanker om dette med hvordan skildrer lidelse, hvordan Bjørneboe gjør det, hvilke utfordringer han muligens støtter på, hvilke utfordringer dere selv eventuelt har støtt på i eget kunstnerskap. Dette er jo en ganske stor og allmenn problemstilling for mange kunstnere, så det er et åpent spørsmål som kan springe ut av forfatterskapet eller deres egne erfaringer.
Er det alltid du som har startet, Steinar? Ja. Jeg tenkte blant annet at du har blant annet skrevet om dette diktet Elegi for en hengst soper. Er det et sted å starte, for eksempel? Så jeg vet ikke, men jeg bare tenker på at Bjørnebos dikt, de har en enorm kraft i henvendelsen. De snakker så utrolig inntrengende til menneskets samvittighet. Både krast og kjærlig, og jeg føler at den stemmen i diktene hans, den rettet både mot leseren og mot han selv. Han var så hard mot seg selv også. Han er i veldig liten grad opptatt av egen lidelse i lyrikken sin. Eller sånn, det er den egne lidelsen er de andres. Altså det er hele tiden den overføringen som hvor han er helt suveren og altså nå svarer jeg kanskje ikke på ditt spørsmål, men han var virkelig en stor poet. Jeg tenker på det er liksom i hvert fall 20-30 dikt som liksom surrer og går rundt i den kollektive bevisstheten på en eller annen måte. Det er veldig sterke linjer og resiterbare linjer. Og det har blitt satt musikk til. Ja, Anne-Grethe Preuss for eksempel. Ja, og jeg satt og hørte på Bjørnebos opplesninger fra Våpenløs fra midten av 70-tallet i dag, som en forberedelse til dette. Og det var så utrolig... Jeg ble så rørt av den stemmen jeg hørte der. For den hvis det kan relatere til spørsmålet ditt, så er det akkurat sånn den kommer fra sånn sted som har kjent lidelsen. Og han gjør noe med lyrikken sin. Han løfter det til et annet sted når han leser det. Så når det gjelder lidelsen, sånn, altså, å skrive, du spurte om... Ja, du må ikke svare. Nei, jeg bare... For meg er liksom det å skrive dikt liksom noe transformatorisk. Altså, det er ikke så... Det blir noe annet enn min lidelse eller min person. Altså, det blir alltid noe annet. Så, og det er det kanskje ikke så mye snakk om i dag. Da er det sånn, det der, alt er sånn knyttet. Alt må jo knyttes til den virkelighetslitteraturen. Og jeg skulle ønske man kunne snakke om diktningens kraft mer. Men, og at det skjer en transformasjon når man dikter. Ja. Kan du relatere deg til dette, Margret? Ja, altså, man kan snakke om det på ulike nivåer, da, men det er jo den viljen han hadde til, på vegne av oss andre, komme med den kulturkritikken og gå inn i våre institusjoner, ta frem den uretten, men samtidig på en måte peke tilbake på oss selv, og at vi alle peker tilbake på oss selv, på en måte. Fordi vi er en del av det alle sammen. Ved fortielsen, ved det vi ikke gjør, ikke sant? At hva en har syndet, har vi alle gjort. Men det ligger jo liksom, altså den viljen til å gjøre det, til å gå inn i lukkede rom, steder andre ikke går inn i fengselsvesenet, for eksempel da. Det har jo store omkostninger, og han kunne dokumentere. Han ble jo aldri tatt for at han påstod noe som var feil, ikke sant? Og det gjorde han, som er i enhver samtid helt avgjørende, at vi har de kunstnere som gjør det, fordi kunstnere har en annen måte å formidle på, som gjør at politikerne kommer til kort. Da. Og han sa jo også at vi må bytte ut alle våre politikere, ikke sant? Altså ta politikerne ut av politikken, som han jo har helt rett i, på en måte. Men på et annet nivå så er det det å gå inn i, han snakker jo om et skifte og et liksom uten en tråd, at fordi han, ikke sant, sånn som Marianne skriver så vakkert om det bildet som han hele tiden kom tilbake til, det å bli tatt i hånden eller ta gutten i hånden. Bjørnebo
snakker jo på vegne av barnet, og han og barnet i seg selv, eller barnet i oss alle, og ble kanskje sett på som en som også hadde den, altså som var veldig omsorgsfull. Og så blir det også noe som følger han, og han trenger å gjøre noe annet, eller han snakker om tabula rasa, han vil liksom starte på nytt. Og i den søken så tror jeg at han, altså det å ta imot et enkelt menneskets lidelse, og gå helt inn i det, og være i stand til å omforme det til en fortelling som skal gjøre noe med en samtid. Det betyr at du må kjenne på det, og kjenne på det i dybden, og med alle de fasetteringer det er. Og det gjør noe med et menneske. Og for meg er det helt utenkelig å skulle tro at det nitidige arbeidet han gjorde, det han var villig til å gå inn i det store samfunnsmessige, men også i enkeltindividet, at det ikke preger han. Så det bildet som jeg har på veggen, det er liksom, det er min ungdomsinspirasjon, men det er også en advarsel, fordi at er du i det andre menneskesinnet for lenge, som tangerer noe du selv kanskje bærer på, så kan det gå riktig ille, fordi at man tar over andre menneskers angst. Han var jo også opptatt av psykiatri, det har jeg også vært. Og det å gå inn i andre menneskers liv som har tvangslidelse, tvangshandlinger, det å liksom ta det inn over seg, man kan gjøre det i perioder, man kan ikke gjøre det hele tiden. Jeg tror, eller sånn som jeg må tenke det, at han har vært ensom i de valgene han har tatt, og det han har evnet å stå i da. Og han er jo savnet i vår tid, tenker jeg. Det er bra du er her. Hva er med som et? Jeg synes du jobber litt som han. Takk. Det har jeg også tenkt. Den som kommer nærmest. Men jeg tenker på, når vi snakker om liksom det som er, men jeg synes jeg tenker litt på liksom hvordan forholdene i fengslene var på 60- og 70-tallet, og hvordan folk ble forfulgt på gata på grunn av egentlig en ganske stor grad av sånn klasse og utdannelses. Altså hvordan man rett og slett hadde en veldig stor grad av definerte undermennesker som du var fritt fram og bare tauet inn og sende inn i sånne onde sirkler som de aldri kom ut av med stadige fengslinger og sånt. Nå det gikk jo litt bedre. Jeg fikk jo en justisminister etter hvert som heter Inge-Louise Valle, og du hadde Krom og alt dette her. Og jeg tror faktisk at Jens Bjørneboe, jeg skulle være takknemlig for at han gjorde faktisk norske fengsler litt, han gjorde litt bedre for mange mennesker, altså. Men så ser man da at den kampen han førte, den må føres videre, for at nå blir det dårligere igjen. Sånn at vi må ikke glemme at du må ikke glemme den der, at vi må være takknemlige for at Jens Bjørneboe virkelig fikk det nå. Men det er bare at det en sånn kamp for de utstøtte på en eller annen måte, den må bare pågå hele tiden. For det vil alltid være folk som vil gjøre alle som er outsidere til noen jævla rotter, ikke sant? Da behandler dem som noe dritt, og det vil de fleste samfunnssystemer vil det. De vil ikke at outsiderne skal ha det bra. Så du må ha noen sånne, det er bare en sånn kamp som må pågå hele tiden. Men Bjørneboe fikk tross alt til veldig mye, altså. Jeg tror at han var veldig viktig, og at vi skal være takknemlige, for han fikk det også rent politisk, faktisk. Han hadde en praktisk funksjon med sitt engasjement. Nå leverte du fantastiske siste ord fra scenen her, Torge. Vi lar det bli med det. Vi må resten slutte. Tusen takk til okay. Dere alle tre. Tusen takk til dere alle fire.
Da skal vi ha en ny samtale om saken uten en tråd. Og det, der det Vigdis igjen, sammen med Hans Fredrik Dahl og Bjørn Bjørnsen. Hans Fredrik Dahl stjernehistoriker med massevis av bøker på samvittigheten. Har vært kulturredaktør i Dagbladet og var redaktør i Pax på slutten av 60-tallet. Bjørn Bjørnsen, suksessforfatter, han har skrevet en lang rekke fagbøker som utgitt i hundretusener, til tross for at de veldig seriøse. Og det var han som oppfant Norsk Faglitterærforening i sin tid. Men han møtte vel først, han ble først berømt da han ble ansatt som redaktør i Amta, avisen Amta, på slutten av 80-tallet. For da fikk han firmabil, og den gikk på diesel. Og da han fylte tanken med bensin, så var det bilde av dette på alle aviser i hele Norge. Sier jo litt om pressen. Kom igjen da, så kan dere komme i gang med jobben. Bjørn Bjørnsen har jo også da skrevet en bok om saken om uten en tråd. Og han satt standby og hørte hvert eneste ord som ble sagt i rettssalen. Lykke til. Ok. Sånn. Takk. Ja. Skal vi se? Hvordan skal vi plassere oss? Hvor dere vil. Ok, da tar du Hans Fredrik nærmest. Ok. Han slår ut med armen og så tar han deg. Dette veldig, veldig stas å kunne samtale med noen som hadde inngående kjennskap til Bjørneboe, både personlig og som Pax-redaktør, og som da den som fulgte og har skrevet denne boken, Saken uten en tråd, satt der og fulgte det. Så jeg tror vi kommer til å fortsette i forlengelsen av Kajas første spørsmål, om det var noe lyst og noe lett, og Torgeir nevnte erotikken. Så jeg tror at vi kan legge lidelsens problem litt bort akkurat nå. Altså saken uten en tråd, Bjørneboe skrev en roman uten en tråd, en sexroman kalte han det i korrespondansen med forlagssjefen. Den ble beslaglagt. Oslo byrett i 1. til 14. juni 1967, så starter rettssaken, og den forrige saken var altså saken mot Arthur Miller Henry Miller i 1959, så de ville åpenbart ruske liv i en lov som hadde sovet lenge. Og som sagt så var denne utgitt anonymt, og påtalemyndighetene spekulerer når de oppdager denne liksom norske, første norske sexboken, tror jeg den var lansert som anonym forfatter, på hvem forfatteren kan være. Men først når de vet at det er Bjørneboe, går de til aksjon og beslaglegger den. Og mange har spurt seg spørsmålet, og Bjørneboe hevdet at det var at de ville ta ham med hensikt som en takk for sist i forhold til Kjell Hansen-saken. Og første statsadvokaten var den førnevnte Dornfelt, eller Knorrenfelt, fryktet for sin skarpe tunge. Men altså denne boken som skrevet delvis og delvis trykket under selve rettsforhandlingene av Bjørn Bjørnsen, Terje Hoel, Johan Ludvig Mowinckel. Kan du, Bjørn, fortelle litt om arbeidet og om stemningen i rettssalen? Ja, det kan jeg godt. Dette var jo en merkelig greie. Det var som å... Ja, hva var det for? Det var som å være på en stand-up-komedie hvor ingen ler. Det var jo dødsens alvorlig, dette her. Og ja, selve forestillingen var jo ren surrealisme. Man ville ikke tro det før man så. Ja, så vi måtte gå ut av lokalet for å le. Og det gjorde vi. Vi hadde det veldig gøy etterpå. Og hele den saken var jo egentlig et spørsmål om
begrepet utukt. Det står i straffelovens paragraf 212, tror jeg, at utukt har, det ikke lov. Og så det problemet da at utukt egentlig ikke betyr noen ting. Det som begrepet bærekraft, politisk uttrykt, det betyr ikke det minste. Det kan bety alt mulig og absolutt egentlig ingenting. Og i hvert fall utukt i 1968 var et dødt ord som ingen brydde seg om. Det flommet jo ut av all verdens rare skrifter, utukt i alle mulige former. Og så skulle man plutselig nå definere utukt om igjen. Og da skulle Bjørnebo være den som ble synderen. Og han mente jo selvfølgelig at det var en hevn. Ja. Og jeg skal bare ta og lese litt her, for der står det. Ikke så mye, altså fordi de får da masse, legges fram masse bevis som leses opp. For det første så leser Bjørnebo hele sin roman, det leses opp masse fra norske sengehester som mye, mye, mye verre. Og så står det, ikke så mye som en rykning i munnvikene, avslører den maskuline forsamlingen, det er jo bare menn, forsamlingens oppfatninger om de detaljbeskrevne kjønnsdeler, stangen og blomsten, som er flittig til bruk gjennom bokens 160 sider. Honningsaften flyter, men retten sitter like tilknappet. Her dør de erotiske basilene i en juridisk dypfryser. Selv hovedpersonens særpregde fornemmelser ved å bli penetrert både foran og bak samtidig ble redusert til klangløse ord, fjern fra all menneskelig virkelighet. Kjønnsdriften er forvist fra rettssal 9. Så det er en veldig morsom bok. Dere er rett og slett veldig inspirerte når dere skriver. Kunne ikke unngå det. Nei. Og i forhold til skyldspørsmålet, før jeg kommer til deg, Hans Fredrik, så på spørsmålet så om man erkjenner seg skyldig, svarer Bjørnebo. Og det er så fantastisk. Man er selvfølgelig alltid skyldig. Man har en massiv skyldfølelse. Men i dette tilfellet har jeg det ikke klart for meg hva jeg skal være skyldig. Aktor, jo har skrevet det utuktige skriftet som omtales i tiltalen. Bjørnebo, jeg er vant til å bruke ord ganske eksakt, men ordet utuktig er så å si bortfalt fra i norsk språk, som du, Bjørn, nevnte. Så blir man kommer man til å diskutere i salen om boken har litterær verdi, fordi man visste jo at altså Mykle ble jo ikke den fordi boka hadde litterær verdi, så spørsmålet da blir, har den litterær verdi? Bjørnebo hevdet da at boka uten en tråd henger sammen med det øvrige forfatterskapet. Hva tenker du om det, Hans Fredrik? Jeg tenker at det er veldig alvorlig. Det er faktisk poenget ved det hele. Det var en pornoroman. Den var morsom. Den var ikke grov, men juicy. Det var en rettsak, høytidlig rettsak. Det var en utgivelse, anonymt. Hvem er den forfatteren som står? Det står bare en brønn forfatter. Det var en iscenesatt prosess, som for Jens Bjørnebo betydde at han var drevet av nødvendighet til å skrive en pornoroman for å komme videre i sitt forfatterskap. Og han ba retten gang på gang om å lese uten en tråd inn i det store forfatterskapet, inn i Jens Bjørnebos forfatterskap. Det nektet aktor. Han sa, nei, det er denne boka, punktum. Da kunne Jens Bjørnebo ha sitert sin gamle venn Henrik Ibsen. Da Ibsens samlede verker første gang utkom i 1890 eller noe sånt, så sa Ibsen i forordet, jeg legger merke til at moderne lesere misforstår mine skuespill. Det er kun ved å leses i sammenheng, forfatterskapet som sådan, hvert verk i riktig rekkefølge, at man egentlig forstår hele verket. Og det er vel det. Vi som sitter her, vi mener at Jens Bjørnebo står for et verk. Og det vi snakker om nå er en ganske liten del av det, kanskje en munter liten del, men for Jens Bjørnebo var det svært viktig, og han sa flere ganger at
uten ved å skrive uten en tråd, så kunne han gå videre med bestialitetens historie. Har du kommentarer? Akkurat, ja, akkurat det sa han jo flere ganger, under saken og etter saken og før saken også, for så vidt. Men jeg tror nok at det, i tillegg til alt mulig annet, så var det en liten ert i ham. Det var noe som dere, alle dere andre har snakket om, nå våkner trassen, nå vekkes anarkisten. Dette kan bli gøy. Litt sånn. Ja, det er jo masse humør i romanen. Ja. Og han leste jo denne boka, alle 190 siden, eller hva det, i rettssalen. Og da oppdaget man jo at det var litterære kvaliteter i dette. Ja. Han tok for seg, det er jo, hvis man leser boka, så er det faktisk en del parenteser, instinkt, forfunn, som er typisk Bjørnebo. Sukk. Bemerkninger. Og han fremførte dette elegant som bare tusen i rettssalen. Men da hadde jo selvfølgelig påtalemyndigheten stengt dørene, så ingen andre enn disse meget alvorlige tørrpinnene fikk høre det, og ingen lo. Aktoratet siterer Willy Dahl, som slaktet romanen, som sier at, her er det da Dorenfelt som siterer Willy Dahl, at det som særpreger den gode, realistiske romanen er den mangfoldighet og sammensatthet på den ene side, og balansen mellom de forskjellige elementer på den annen. Og når du hører denne argumentasjonen, så slår det meg hvordan litteraturviternes, litteraturkritikernes teorier eller teser egentlig bare duger til å karakterisere den litteraturen som allerede finnes, at de gjelder ikke på en måte fordi den litteraturen som er underveis og som bryter i grenser og utvikler nye litterære former. Ja. Det gjelder jo enda mer juristene. De lever i en verden som ikke lenger, eller da, i 1968 eller 67, så levde de i en verden som ikke lenger var. Og det var jo, altså denne saken her kom jo en generasjon for sent. Mm. Begrepene betydde ikke det samme og alt mulig sånn. Så hva den egentlig handlet om, det var jo selvfølgelig om Bjørnebo og ikke om utukt. Ja, og du sa, for jeg, altså Dorenfelt, Knorenfelt, han har jo et veldig, altså fordi han er jo så retorisk god, så han har jo en glimrende forsvar, sånn rent språklig, men du sa at du har følt liksom nesten ømhet for han, fordi at ble liksom en slagen mann. Han var så synd på han. Det var den siste saken han hadde i sin lang og smertefull karriere. Han var grusom. Ja. Ja, men jeg synes i god bjørnebosk ånd synd på ham. Jeg fikk så lyst til å gå ut og klappe ham litt på hodet og si, ikke vær lei deg, du Dorenfelt. Selv om alle sitter og ler av deg i det stille. Ja, akkurat. Ja, det var sikkert. Ja. Han kunne nok være hensynsløs. Men bare si det at Bjørnebo, sånn som jeg, nå var ikke jeg til stede, men selvfølgelig, men jeg har lest boka nøye, men i hvert fall så virker det som om han retorisk er på høyden. Altså, han sier for eksempel, altså når han blir konfrontert med ting, så sier han sånn her, men kjønnsdrift er ikke et forfatterpåfunn. Og han, apropos Dorenfelt, hvordan han skriver hvilke ubevisste motiver ligger til grunn for at et menneske blir offentlig anklager. Ja. Ikke sant? Så han er jo rammende mot Dorenfelt. Ja, ja, det var jo det. Jeg vet ikke om du synes synd på det. Jeg synes også litt synd på øvrigheten som blir så fantastisk håndtert i denne saken. Men husk nå på at jeg husker bare på at anarki, ja, det spiller en rolle her. Jens Bjørnebo var anarkist. Ja. Han tok for seg politiet som den ysterste spiss av autoritetssamfunnet og sa at hans
hensikt var å gi dem en dukkert. Ja, og, ja, og det gjennomførte han. Det klarte han fullt ut. Og vi, hvis vi nå ser på hans bok I dag, det gjør vi kanskje, vi leser den, så den ikke så dum. Den faktisk ganske god, og I hvert fall svært interessant I den store helheten. Ja, en lærebok, sier han, for hvordan man menn skal behandle kvinner I en seng, og det trengs fremdeles, tror jeg. Juristene her hadde jo et eneste argument, og Dornfelt, det var det at det står I loven, og da jeg som statsadvokat forpliktet, og så videre, så har du et langt og ordentlig juridisk restaurant, men det var jo helt klart at han hadde rett til det, men hadde han plikt til det. Og så kom vittnene. Så hver gang de begynte å kjefte litt på statsadvokaten og sånn, så sier statsadvokaten, ja, men det står I loven, og du burde jo ha gått ut og forandret loven. Og så skal jeg ettervittne, jeg vet ikke hvem det var, som sa, jeg går da ikke rundt som statsadvokaten og tenker på dette hele dagen. Jeg går ikke inn og begynner å forandre lover på grunn av en sånn bagatell. Sånn var det. Men jeg tenker på litt I forhold til dagens situasjon. For Bjørneboes forsvarer, Velén, sier at en bok lukket til noen åpner den. Den som har et så sårt og vart følelsesliv at han eller hun kan bli krenket av boken, kan la være å lese den. Leses den likevel, har man forsettlig hensatt seg I krenket tilstand. Og her, nå vi tilbake I, altså vi snakker ikke om uttrykt lenger, men vi har en ytringsfrihet som presset på grunn av at veldig mange grupper føler seg krenket. Hva tenker dere om, dette finnes det likhets? Han, eksperten sitter der. Ja, jeg tenker på følgende ting, at hvem som krenket beveger seg over tid. I dag står det jo I kø. Og føler seg krenket, og anlegger saker, og skriver avisen, og folk sier unnskyld, unnskyld, og de legger seg flate. De sier at de legger seg flate. Da Jens Bjørnbo var en ganske ung mann og gikk på skole I Kristiansand, så sov han med en pike som var mindreårig. Det ble en skandale, en sexovergrepsskandale. I dag ville hun bli forsvart I alle aviser. Folk ville stått I kø og rettet en pekefinger og sagt at dette et overgrep, et seksuelt overgrep. Ja. Det var ikke slik da Jens Bjørnbo vokste opp. Han fikk jo sove I rosa sin far for å ha gått inn I de voksnes verden. Så dette med skal vi si, interessepolitikken og folks anklager, og dette at vi alle blir skal vi si, ydmyke offre for alle mulige ting, da skal vi tenke på at Jens Bjørnbo levde en annen, kanskje I en annen tid. Han sto I hvert fall opp. Han sa ting som krenket mennesker, og han hadde selv den opplevelsen. Så, vel, vi lever I et forsiktighetssamfunn. Vi har hensynsfull I alle grenser. Den vi feirer I dag. Ja. Jeg vil også bare si at for de som opptatt av begrepet virkelighetslitteratur, som også ble nevnt av Steinar Ropstad her, så sier Bjørnebo når for eksempel denne piken som hovedpersonen I fordi aktoratet tror ikke på at denne piken som hovedpersonen ville reagert på den og den måten, så sier Bjørnebo, gjennomført naturalisme ikke mulig. Det interesserer meg ikke heller. Noe som viktig. Og så sier han, som jeg tenkte det første, for tiden går så alt for fort her, at han sier I orientering I 22. oktober 1966, altså før selve rettssaken, men etter beslagleggelsen, så skriver han, hva og I forhold til tiden vi lever I nå, hva umoralsk litteratur, skadelig nedbrytende litteratur? Etter mitt synspunkt lever vi I en verdensomfattende krisetid, som krever all vår bevissthet, redelighet og tenkeevne. Følgelig den litteratur skadelig og nedbrytende som dysser oss I søvn, som sløvende og fordummende den harmløse litteratur. Vi dumme, sløve og søvnige nok på forhånd.
Det så sant, så sant. Men når jeg tenker på liksom dette med utukten og sånn, at det vel kanskje 150 år siden at ankler var veldig, veldig sånn erotisk og forbudt, og man, ja, man kunne ikke se på ankler, men alle disse jentene som nå går rundt med sånne korte bukser, høyvannsbukser, de er jo så utuktige, så det går an, altså. Du har lagt merke til dem. Det har jeg sett. Og jeg har tenkt mange ganger, å fy, fy, her er det mye utukt ute og går. Han, Jens Bjørnbo, hadde et litterært forbilde, ikke Ibsen og sånne ting, men et litterært forbilde som han overtalte Tor Bjerkland i Pax til å utgi på ny. Det var Hans Jæger. Det, ja, det var hans bok om boken om Christian og Bohemen, og trilogien om den syke kjærlighet, som ble øyeblikkelig beslaglagt, selvfølgelig, og Hans Jæger mistet jo sin stilling og satt i fengsel og måtte flykte unna fengselsstraff. Men Bjørnbo skrev flere artikler om Hans Jæger. Han nevnes også i rettssaken. Han, ja, nevnes også i rettssaken. Og hva var det? Jo, denne Jæger, Hans Jæger, Anarkiets Bibel, fra Christian og Bohemen, den generasjonen i 1890-årene med Edvard Munch i spissen, som sto opp mot samfunnet, det var det han, kan vi si, litterært identifiserte seg med. Han skrev flere artikler om dette, og gode artikler, skjønte jeg, og han satte da den vare virket i det, at det lille rare forlaget som du og jeg og Fredrik arbeidet i 1960-tallet, vi utga syk kjærlighet, fengsel og fortvilelse, og den tredje husker jeg ikke navnet på, men bøker som var blitt forbudt i 1890. Ja, de satte redaktøren i fengsel, de forbød Arbeiderbladet, eller som den gang het Sosialdemokraten, fikk ikke blek solgt på gatene. Det var ikke grenser. Ja. Men det tror vi kan si i løpet av at når vi har kommet så langt i denne kvelden som nå skal avsluttes med kunstnerisk innslag, så kan man kanskje si om Bjørnebo, romanforfatteren, skuespillforfatteren, teoretikeren, poeten, essayisten, antroposofen, riksmålsmannen, maktkritikeren, fengselsfuglen, fengselsautoritetsrefseren, de såkalte ulike avvikers, talsmann, steinerskolelæreren, mannen som elsket den, eller beundret den marxistisk skolerte teatermannen og kommunisten Bertolt Brecht, anarkisten, som han sier om han det Bob Dylan synger om seg selv, det siste albumet. I contains multitudes. I go to the edge, I go to the end. I have no apologies to make. I contains multitudes. Mm-hmm. Takk for det. Ja. Tusen takk alle sammen. Da det Andrea Brein Hovik som skal til pers. Du må komme opp. Andrea skuespiller, Nationaltheatret. Du må vel ha hjemmescene snart? Hjemmescene, ja. Ja, for det må jo flytte ut. Ja, vi må flytte ut. Ja. Hun har sagt at hun veldig glad for å komme her og ja. Bidra med, det fem dikt, som hun delvis har valgt ut selv ut fra et utvalg. Hun sier da hva hun leser. Vær så god, Andrea. Jeg ble så nostalgisk av å høre Maria Kjos von snakke om Bjørnebos betydning for ungdommen. Jeg var selv en veldig ivrig Bjørnebo-leser da jeg gikk på videregående. Og det veldig lite litteratur som har betydd like mye for meg som den litteraturen jeg leste da.
Og jeg husker, og det diktet som hun siterte litt fra, dette veldig kjente 10 bud til en ung mann som vil frem I verden. Jeg husker veldig godt at jeg leste det diktet på videregående og tenkte at jeg ikke ville bli en drittperson. Og den dialogen har jeg hatt med meg selv siden. Og en større og en viktigere inspirasjon tror jeg nesten ikke noe menneske kan få. Så jeg åpner med det diktet. Ja, det var ikke helt covid å ta på det glasset, men jeg bare flytter det. Ja. 10 bud til en ung mann som vil frem I verden. Det første bud ganske lett. De som flest har alltid rett. Tenk alltid på hva folk vil si, og ta den sterkestes parti. Og tviler du, så hold deg taus. Til du ser hvem som får applaus. Tenk nøye ut hva du bør mene. Det kan bli dyrt å stå alene. Følg ingen alt for høye krav, men si hva du har fordel av. Si alle hva de gjerne hører. Gå stille gjennom alle dører. For sannhet bringer sorg og nød. Mens daglig løgn gir daglig brød. Gå aldri oppreist. Snik deg frem. Og gjør deg varm I alle hjem. Husk, ingen mann kan roses nok. Slik bygger man en venneflokk. Og I et brødreparadis har du den beste livspolis. Avsladder, husker du hvert ord til bruk I neste sjefskontor? Men ingen taktfull sjel forteller et ord til han som ryktet gjelder. Hvis siste bud blir respektert, da din fremtid garantert. Følg dristig med I kamp mot troll, men vis fornuftig måtehold. Skrid tappert frem I livets strid, en time forut for din tid. Søstrene. Langs veggene I høy spalier klatret opp et rosenflor, og solbærbusk og epletre beskytter huset hvor vi bor. En nyfødt pike og en mor, og rosenstokk ved rosenstokk. På samme underlige jord mere enn mirakel nok. Og stenger jeg mot havens luft, så puster jeg her inne en evigvårlig blomsterduft av spebarn og av kvinne. En evighet av melk og ro, en nyfødt pike og en mor. Hvor de søstre, begge to, en bitteliten og en stor. Mea maxima culpa. Jeg vet ikke hvor jeg har hørt det sist. Hvem et menneske og ikke skyldbevisst? Hvem et menneske som ikke vet at han bør frykte all rettferdighet? Det min sum av alt jeg har sett. Jeg håper Gud lar nåde gå for rett. Jeg håper Gud I himmelen vil si, rettferdigheten barn, den glemmer vi. Spør meg om skyld. Det et grusomt ord.
En hver skyld I alt som sker på denne jord. I blyksel skal du snu ditt ansikt bort. Hva en har syndet, har vi alle gjort. Vi har sett uskyld, og vi kjendet den. Vår egen store skyld alt vi har igjen. Vi har sett kjensler, og vi lot dem skje. Til det var kjensler alt vi kunne se. Vi har litt urett. Vi begikk den selv. Og vi ble mordere den samme kveld. Man handler blindt. Man I beste tro. Mens man rød til albuen av blod. I våre hjerter, der loven lagt. Og hver en tøddel av den står ved makt. Alt står som onde bilder fra en rus. Av jorden har vi gjort et slaktehus. Akk, vi må bøye oss I skam og si, rettferdigheten Gud, den frykter vi. Hvem et menneske som ikke vet vi trenger nåde og barmhjertighet? Jeg vet ikke hvor jeg har hørt det sist. Hvem et menneske og ikke skyldbevisst? Hør hvor det lyves. Hør hvor det lyves I bøker og blader. Hør hvor det knitrer av løgn I papir. Løgnen skal såes I spalter og rader. Det et jordbruk som lønner og gir. Løgnen skal vokse seg fruktbar og frodig over en verden som skjelver av skrekk. Herre min Gud, hvor papir tålmodig, under sin kjensel av sverte og blekk. Mitt hjerte. Mitt hjerte, det et foreldreløst barn. Det har hverken hjem eller sted å bo. Det har ikke klær, ikke mat og sko. Det har hverken sang eller barnetro. Det har ingen ro. Mitt hjerte, det en fattig gutt. Han vandrer bestandig, fra gård til gård. Han tigger om brød og en melketår. Han tigger om klut å ha på et sår. Og han tar hva han får. Han tigger om filler og ting å ha på. Å få sitte på krakken og hvile en stund. Å få ligge på låven og få seg en blund. Men så stanger en stut, og så bjeffer en hund. En mann bruker munn. Mitt hjerte, det et foreldreløst barn. Det har glemt sin mor. Det har glemt sin far. Men det spør etter dem, overalt, hvor det drar. Og det spørsmålet alt hva det eier og har. Og det får ikke svar. Så tok jeg I hånden den fattige gutt og talte til ham. Du vet at du den eneste ting ved meg selv jeg har, kjær. Din far har du søkt både fjern og nær. Han ikke her. Din far, han bor bak Blåner 7. Der har han det vakreste slott som finnes. Og finner du dit, blir du glad til sinns. Mitt hjerte, da blir du prins. Da blir du prins. Takk for meg. Ja,
Ole, nå må du komme opp og gripe gitaren. Og før Ole begynner å spille, og det det siste bidraget her, så vil jeg nytte anledningen til å takke dere alle sammen. Så mange slags takk for at dere deltok her I kveld, fra scenen og fra salen. Tusen takk for de som deltok I salen, og 10.000 for de som deltok på scenen. Da I alle fall, jeg har I alle fall hatt en strålende aften. Da avslutter du med å spille. Ja, det skal jeg gjøre. Husk dere må ta for med dere baddie bag når dere går. Baddie bag til alle. Jeg har lyst til å spille en sang som greit, jeg skal bare si noen få, bare noen få setninger for at jeg kjente Jens Bjørneboe de siste 5, 6, 7, 8 årene han levde da var han bodde hjemme hos henne I Moan og meg og vi var redde for ham for han hadde ikke noe godt han var ikke noe han bar den prisen det å være et helt lands og en hel kulturs samvittighet og det var også ganske gripende å se under begravelsen hans og se alle som kom og gjorde krav på ham så det ble lagt ned så mange rare bannere og faner og flagg på den kisten at til slutt så du ikke kisten en gang Det var bare hilsener fra alle mulige interesseorganisasjoner som mente at Jens Bjørne var deres. Og den utrolige entusiasmen som så mange spesiale og særgrupper gjorde ham ansvarlig for, den belastningen der knekket ham til slutt. Og klart han hadde sine dæmoner å slåss med. Jens Bjørnebo var sin egen verste fiende da det gikk mot slutten. Og alle hadde anekdoter om ham. Han ble et anekdotisk menneske I en vond tid. Og det veldig godt å være til stede og høre alt det vakre som ble sagt om ham. For han fortjener hvert ord. Og Henny og jeg, vi var da vi snakket om ham. Og så ble vi enige om at vi skulle forsøke å få ham tilbake til den andre siden av Bjørneboe. Det som ikke var bestialitetens historie. Det som ikke var særgruppers interesser. Og da gikk vi tilbake til poesien hans, til diktene hans. Og det var da Henny som foreslo at jeg skulle, på den tiden hadde et plateselskap. Og jeg kjente en del vanvittig fine musikere I Sverige, den gruppen til Arne Lomnerus og Bengt Hallberg. Og så dro vi til Jens på Veiland da, og spurte om han var interessert I det, og det... Ja, det ville han gjerne. Han ville gjerne en tur inn til byen, og musikk ville han ikke ha hvis ikke vi kunne skaffe Mozart. Og det, men, så da ble det slik at den gruppen til de svenskene, de skulle spille I Oslo, så da tok vi opp I studio, og så spilte de inn, de fikk diktsamlingen, og så fikk de da, ja, de kunne spille musikk som de syntes passet til de forskjellige diktene som vi hadde plukket ut da. Og så kom Jens til Oslo, og leste inn diktene, og det var en veldig spesiell innspilling, for da bodde Jens på hotellambassadør, som eksisterte da. Og så jeg hentet ham hver morgen på hotellet, og Jens hadde med seg sånn egen, han hadde sin egen proviant med seg, og det var en termos som var 50-50 whisky og bitter angostura. Så han begynte å lese, det gikk veldig fint med lesingen fra klokken 10 til klokken 12:30, men da var det ikke en eneste konsonant igjen. Og da kjørte han tilbake til hotellet, og så kom han tilbake en dagen etter, og så fortsatte vi der vi slapp. Nå skal du høre en historie som virker fullstendig fjolte, men som er Gudsens sanning. For om siden så var vi ferdig med alle opptakene, og Jens dro tilbake til Veiland, og så satt lydteknikeren. Og jeg satt igjen da han skulle mikse dette, og det var ikke lett, for han leste jo innmari fint, virkelig utrolig fint. Og vi klarte å legge musikken inn slik at det virket som musikken lå som en ramme rundt diktene. Og det var ingen liten jobb I seg selv, men det verste var jakten på konsonantene.
Men det var I gamle dager, man hadde sånne store spoler som man, ikke sant, som man kunne klippe I da. Og vi, så vi, Bjørn Lillehagen, som han teknikeren het, og jeg, vi lette da etter, altså det et eneste sted, sier han ikke kom noe sted, sier han kom ut, hvordan sier han ut? Jo, det det der han sagt ut, jo, så klipp ut, og så skjøter vi sammen, så ble det ordentlig konsonanter da. Og endelig ut på natten, en gang som var I firetiden, så var vi ferdig med å mikse dette her, og så skulle vi spille igjennom det hele. Og jeg var veldig fornøyd med oss selv, for det var virkelig et stykke arbeid, altså. Og så alt gikk veldig bra, inntil vi kom til et dikt som heter Syng og Bue, og der var det en linje, og jeg tror den gikk om tre, jeg tror det var slik at det sånn, det handler om et kryss, det sånn korsfestelse, det handler om fra en korsfestelse, da, Syng og Bue. Og der den siste setningen I diktet går sånn, uendelig forløst og fullbrakt hang han som frukten på et tidlig modnet tre. Veldig fin linje, jeg tror jeg husker den riktig. Men da vi spilte den, så kom den plutselig etter hverandre tre ganger. Uendelig forløst og fullbrakt hang han som frukten på et tidlig modnet tre. Uendelig forløst og fullbrakt hang han som frukten på et tidlig modnet tre. Tre ganger kom den etter hverandre. Og Bjørn ble jo veldig, han ble irritert som fagmann, så han mente kanskje det var et sånn slyng på bånd eller noe sånt, så han gikk tilbake for å sjekke det. Men det var ikke noe gærent der, altså. Og så prøvde jeg en gang til, og igjen kom det tre ganger etter hverandre. Og en tredje gang kom det tre ganger etter hverandre, og så sa han, nei, nå dropper vi, nå bare går vi ut av den kopp kaffe, og så går vi tilbake, og så spiller vi. Og så gjorde det, så gikk vi ut og røkte og drakk kaffe, og så gikk det en times tid, og så gikk vi opp igjen og satte på, Og da kom det bare med en gang, uendelig forløst og fullbrakt hang han som frukten på et tidlig modent tre. Og så ringte Henny til meg dagen etter og fortalte at Jens var død. Og jeg ringte til André Bjerke og fortalte hva som hadde skjedd, og André sa, ja selvfølgelig, så var det. Så han trodde jo på kontakt med det hinsidige. Men I hvert fall det var historien. Omkring denne platen, som en veldig fin plate. Jeg vet at den veldig fin, jeg har ikke orket å høre den etterpå, men det en fin plate, det en fin dikter, og vi forsøkte da å minne Jens på den andre siden av ham, den som ingen kunne ta og erklære som sin, Jens Bjørneboe. Det mitt liten sang til slutt. Se bak alt jeg har gjort Og likevel kalle seg venn Hvem orker se meg som den jeg Og elske meg som en sønn Det begynner å bli et liv dette her Det begynner å ligne en bønn Hva var løgn? Hva var sant? Jeg ble en tyv, jeg tok det jeg fant og gikk før de så hvem jeg var. Jeg gjemte det jeg stjal I hjertets svarteste, dypeste brønn. Det begynner å bli et liv, dette her. Det begynner å ligne en bønn. Hvem venter på meg? Hvem viser vei? Skal gjøre meg hel Alt det jeg flyktet fra hjem Søker meg som en hjemlengsel I min sjel Jeg ser hver tår, hvert blikk, hvert smil Hver latter, hvert rop og hvert stønn Se meg som den jeg og elske meg som en sønn.